Ok, ja, ifølge GPS-en til han Jostein her, så matcher de svingene på kartet som han har sett vart driver det som på. Det er faktisk stemmer helt overens med en dal i Hakkadal. Og så vi har bestemt oss for å legge ut på en, kan du si, en ekspedisjon for å finne ut hvor det her kartet går. Så vi er på vei mot Hakkadal. Hva du tror om det, Jostein? Nei, det blir bra. Det blir veldig bra. Det ser ut som jeg har prøvd å tegne et menneske her på kartet. Har du noen peiling? Det ser ut som noen som holder en stav. Stav. Hvor vi skal, sa du? Hakkadal. Kjæringen med staven. Kjæringen med staven. Det er verst, er det? Tusen takk. Hvordan gikk den i sangen igjen? Hva var det? Kjæringen med staven, ut opp i Hakkadalen. Hatte potte rømme, fire merker smør, så hisju. Jeg hadde følt kjæringa med staven, høgt opp i Hakkadalen. Noe sånt. Er det høgt opp i Hakkadalen? Er det ikke kjæringa med staven, også kjæringa med staven? Satan André. Hva? Jeg tror faen med dette bildet her. Jeg er sikker på at det er kjæringa med staven. Du begynner å tro det du også. Nei, jeg er sikker på det. Se, det ligner faen på en kjæringa med staven. Det gjør det. Man kan jo ikke ta feil. Kartet er jo også datert 1834. Kanskje det var da kjæringen med staven først ble observert? I det området? I det området? Det må være sikkert på. Det må være det. Men hvordan gikk den sangen igjen? Åtte potte rømme, fire melk med smør. Ja. Kanskje det er rett og slett et spor til hvordan man skal... Ja, få til seg, vet du på seg. Man kan få et glimt av det. Mulig. Vi har jo kameramann. Vi har en kameramann. Veldig ekstrem og alt mulig mann. Så... Det skal gå bra. Se hele fjorden på siden. Her kommer den siste stigningen. Siste stigningen, ok. Hvor søt. Wow! Tror du at de... De selger turistturer til Hakkadalen som Hakkamøkk. Ja, du er artig. En tur. Fy faen, du tar på meg ute i bukser, det var kaldt der oppe. Ja. Takk, jeg la deg i sekken som jeg glemte henne. Du gjorde det, selvfølgelig. Ja. Typisk der. Er du klar til å gå ut i skogen og lete etter kjæringen med staven? Klar som klar. Jostein, er du klar for å gå ut i skogen og lete etter kjæringen med staven? Ja. Veldig bra. Da setter vi i gang. Fann, lei meg. Hva er du skrik på? Det er ganske utrolig at det første vi møter på her i Hakkadalen er en bekk. Ikke en veldig stor bekk, men en bekk nonetheless. Det er ganske utrolig. Det var nesten som kjæringa med sekken. Hei meg. Litt, han sjekker kartet igjen. Jeg er ganske sikker på at den leder ikke til noen plass. Hva da? Vi går her. Det er 7 måneder.
fan var det nu? Det er veldig viktig å holde kamera stødig av deg. Men det vet jo du alt om som er veldig unødvendig av meg å si det, siden du er profesjonell og alt mulig mann. Ja, men faen, hva du har? Du har i perling? Professorgrad. Professorgrad i perling. Du er kameramann. Du er snekker. Hva du ikke er? Godt spørsmål. Jævlig godt. Vi tester dritflisen. Nei, hva dere sier? Skal vi ta oss en liten pause? Kjære som har kondis som har just den. Så. Ja, just den. Ja. Nesten dødelig. Da kan jeg gå og pisse. Ja, du går og pisse. Jeg må sette meg ned. Faen, jeg har vært på tur i over 6 timer og begynner å bli mørkt ute. Kanskje dette er en ganske god anledning til å vise dere hva jeg har i sekken. Deg også, for den som kjører, Jostein. Ja, jeg er spent. For på veien hit, så var vi på butikken. Og vi kom til å tenke på, hva vi får fram kjøringen med staven? Og da tenkte vi på den sangen. 8 pakker rømme, 4 melk med smør. Så vi går på butikken og kjøpte følgende. 2, 3, 4. Å, vent, Jostein, se her. Det kommer mer. 7, 8. Hvis ikke jeg får fram kjæringen med staven, så vet ikke jeg. Planen er at vi åpner alle de her. Og her ute i skogen en plass. Og jeg tenker at kjæringa, hun må jo lukte det her. Og da kommer hun. Mest sannsynlig. Nei, sett deg ned, Jostein. Skru av kamera og slapp av. Ja. Jeg tenker vi åpner de her, jeg. Verker som en ganske god plass. Altså før det blir mørkt. Ja. Matlaging... Oi, hva i faen er det? Hva, hvor? Bak deg! Bak meg! Var det Hans Edvard du så? Nei, det var jo... Nei, det kan ikke være han. Hans Edvard! Ja? Ja, men det er jo ingenting her. Nei. Hvor tatt smørret? Hvor tatt alle rømmeboksene? Og sekken! Maten våres! Kjæringen har faen vært. Men der hun tok faen ikke sneipen. Hans Edvard! Hans Edvard! Hans Edvard! Helvete. Det er Johannes. Damn, jeg fann jakken han også. Han er jakken hans. Han går aldri noen plass uten jakken sin. Heldigvis. Tror han kunne ha gått tilbake? Nei, jeg tror ikke han helt er jakken sin. Det var faen ikke så lang tid å pisse.
Hans! Jeg ser bak! Kom, vi kommer så sikkert. Hva er det? Jostein.